Før sa man at det var dobbelt så langt fra Tønsberg til Andebu som fra Andebu til Tønsberg. Faktum at det tar relativt kort tid å krysse Vestfold som på tvers. Det ikke lenger enn fra for eksempel Majorstua til Ekeberg. Og nå har kystfolket virkelig fått øynene opp for de indre verdiene i Vestfold. Sett deg inn i Dorisbussen og la deg rive med i bygdefolkets svar på Broadway. For når Hoisgjengen planla å starte et teater i et hønsehus i Høyjord, var det mange som lo godt. Og det har de gjort siden. Så dette siste krampa før møllkuler og prostata. Trikset å kjøre forbi kvinnfolka i helvetes fart. Og da mener jeg i helvetes fart. Sånn at det glimtet den får oss, det må være så lite som overhovedet mulig. Er det selvaste Tutankhamon? Nei, det er meg! Evert, tar ikke du ironi? Jeg tar tran! Den er ironi! Evert, ja? Den vitsen der, den har vi hatt med hvert år nå. Ja, men nå begynner du å sitte igjen! Ja. Ja, jeg skal liksom være en sånn luksushore i den sketsjen her, jeg da. Ja, jeg må le selv, jeg. Det jo ikke store rollene, men... Jeg har jo kjøkken også, må dere huske. Kan du fornemme lukten av tørr, varm skog, en dukkert i friskt tjern og småkvist på en snirklete sti mot nakne føtter? Innbyggerne i kommunene Stokke, Re og Andebu vet hva jeg snakker om. Hvis jeg var en båt, ville jeg hatt en vill oppdager ombord. Jeg vil ikke bare plaske til en dam med søl og rumpetroll. Jeg vil ha slåss meg vei mot det ukjente indre. Slåss som en truet nærbutikk, eller som en levende fisk mot strømmen. I min egen store verden vil jeg lette etter min egen balanse og min egen stemme. Som en indianer vil jeg oppdaget naturens under og gitt mine barn og barnebarn tidløs kunnskap. Her får uttrykket «der menn er menn» en annen betydning når vi får høre om Katrine, jenta som bader så fort isen har gått på steinsvannet. Har du sett alvene danse? Vet du hvor alvene bor?
Alvene bor i en tanke midt mellem himmel og jord. Ingen vet riktig hva alvene gjør. Men hvis du ser et skimmer ved slør spredt over engene, som rundt sangtans, kalles det alvedans. Har du sett alvene danse? Vet du hvor alvene bor? Alvene bor i en tanke midt mellom himmel og jord. Ingen vet riktig hva alvene gjør. Men hvis du ser et skimmer ved slør spredt over engene, som rundt sangtans, kalles det alvedans. Når man har vært noen dager i områder, som for eksempel rundt Tønsberg, er det vanskelig å forstå at en barnefamilie med fri vilje kan ønske å bosette seg i en storby. Veddeløp. Balansen mellom det å ikke spille for mer enn det man har råd til, og den sitrende spenningen i det å ta store sjanser. Og for ikke å snakke om den deilige følelsen av å vinne, en følelse som virker sterkere enn alle tapene til sammen. Det er gambling, det. Tusen besøker Grand Prix-stevnet første helgen i juli. Her kommer man også for å ha det moro, treffe venner, vise seg frem, eller man simpelthen bare elsker hest. Tønsberg snur man historien på hodet og hopper lekene lett fra en tidsalder til en annen. Vi har ingen problemer med det. Å leke middelalder er gøy. I hvert fall når vi kan stenge klokken fire og reise hjem til varmt og tørt hus med middag og en god sofa. Tunsbergs feteste griser. Så ikke gå hjem og spis. Måtte de sultne bli mette. De edru blir fulle, og de fulle blir enda fullere. De store arrangørene trekker besøkende til regionen. Noen restauranter og hoteller er avhengige av. Og mens restauranter i sentrum kan tilby hamburgere, pizza, kebab og sushi, er det noen i Tønsberg som satser originalt. De har nemlig norsk mat på menyen. Det er ikke rart at dette er populært. Mot kjøttkaker har vi jo alltid satt pris på. Mamma!